Som vi ble enige om på siste ordinære forelesning, så arrangerer vi en prøveeksamen mandag 5. mai. Det bare for å trene oss til den store dagen som 9. mai. Så mandag 5. mai har vi en prøveeksamen, og da tar vi og regner eksamen fra 10. januar 2013. Sett av 4 timer, sensurer dere selv, og bruk løsningsforslaget når dere sensurerer. Og gi dere selv karakter. Så når vi møtes tirsdag 6. mai for spørretime, så har dere gjennomført en eksamen i bagasjen. Lykke til med prøveeksamen!